For å bli med i det norske militæret må du være norsk statsborger eller bosatt, og du må være mellom 19 og 44 år. Du må også være fysisk og psykisk skikket til militærtjeneste. For å søke må du først registrere deg hos Forsvaret. Du kan gjøre dette online eller via post. Når du har registrert deg vil du bli invitert til en vurderingsdag. Vurderingsdagen vil inneholde en fysisk formtest, en medisinsk undersøkelse og en psykologisk test. Dersom du består vurderingsdagen får du tilbud om plass i militæret. Du vil da bli tildelt en gren av militæret og en bestemt enhet. Grunnopplæringen i det norske forsvaret varer i 12 måneder. Under grunnleggende trening vil du lære det grunnleggende om militært liv, inkludert kampferdigheter, våpenhåndtering og førstehjelp. Du vil også bli opplært i din spesifikke militære spesialitet. Etter grunnopplæring vil du bli tildelt en reserveenhet eller til Heimevernet. Du vil bli pålagt å tjene i reserven i opptil 25 år. Hvis du er interessert i å bli med i det norske forsvaret, kan du finne mer informasjon på Forsvarets nettsider. Her er noen av fordelene ved å bli med i det norske militæret. Konkurransedyktig lønns- og fordelspakke. Mulighet til å lære nye ferdigheter og få verdifull erfaring. Muligheten til å reise og tjene Norge på verdensscenen. Bidra til ditt lands sikkerhet og velvære. Hvis du vurderer å melde deg inn i det norske militæret, oppfordrer jeg deg til å gjøre research og lære mer om de ulike grenene av militæret og de ulike militære spesialitetene som er tilgjengelige. Du bør også snakke med nåværende og tidligere militærmedlemmer for å få deres perspektiv på hvordan det er å tjene i det norske militæret.